Ja, gåan dag tid. Hjertelig velkommen i Silva til tjunavøkslene til Heidi og Daniel. Nå er klokken 1 minutt, så om 1 minutt kan det være hver løte at Heidi får komme, Olav får løyen inn. Daniel stender klar her, kommende brukkameren, og takker med til henne. Og vi gleder oss sammen med tøymen. Bare noen praktiske ting. Færtelefoner, minnes til at hendre det heter Liot. Og så er det her, ta broren vil løyde inn. Hun får komme inn, gjøkne seg atter hårene, altså her, smallere hårene. Og ta vi ved siden. Økve siden det, men broren vil løyde inn. Og så er det en avhøyden øsne fra Tøyman, Bavon, om at ta en gang inn, det kan godt ta mynter, men ikke røyse det kan opp, eller kaste det kan fram her, når jeg ta mynt eller noe sånt. Men det kan gjerne ta en mynt. Her er myntafolk. Ja, så halte vi det var bare 12, og skal nok komme. Og hun noen, og så tar han kommer, så får jeg nok et signal også fra om at nå er det. Det er det.
Det var løtta. Nu kommer pape Daniel Axel Josheim at bia under bøn. Gjør så vel. Da han bia, så synes jeg vi til første fellessangen. Jeg fær i himmelen, vi takker og priser deg for det, hatt jeg løt det her, og at du erst i midten av her. Du sier her som 2 og 3 kommer sammen. Her skulle du være midt i midten her. Vi takker deg for det unge her som har gjort det av at det er sammen i tjonalige her. Vi ber at du har sikning i deg. Hver vei deg, kjøtt her, herre. Du elsker deg, og deg elsker deg, herre, for sin lei. Takk for at du signer løtene, vil vi okken, og Jesus er navn. Amen. Ja, så för vuxlan fram och till Absalom och Arger som kommer att vad gör det? Gör så väl, Absalom. Ja, jag hör att får nästa att höra mig väl. Jag kan se det har så böcker. Vi hade vi skulle bara söka det kom bättre så hvis det kommer fram här stilla det går. Lägg bara sangplay från det går ner. Jag alltså stått la söka ta och i broren gånger fram. Be jag söka broren att han hickar fram till brukaren som ständer där framme men nästan brukaren som ständer och hickar broren som kommer. Det är inte frukt att det kommer några känslor upp. Att det gläds till det. Tjonaband mittlen Heidi Olostøtte Thomsen og Daniel Dahl Josheim. Det er forklart for det. Vi tar at tid har ventikon til samkomna og til ivervøldene om å få tjonabandet som det atle at kom i sammen fullkomna at han hatt og fyrkjipar i lovgods og landsens. Og vi tar at tid giv gæter etter ødlund tog og eier over ansa etter åren en vuxla kan fære fram. Vi kommet sammen i det at fullkomnet dette tjonaband for egen gods og manna. Jeg spyrer til Daniel Dahl Josheim for egen gods og manna. Vil du hava Heidi Olostøtte Thomsen
til ekta konen og tøyna. Ja. Vil du vise henne viring og karlaga, fyrmyndalige liva sammen vi henne, og vi kynser med styra heimetikkara, beie og vi gongt og mågongt, og halgar tutet til vi gods styrke, er fylgjast vi henne alt lov i djøknon til deien tikkun skiler. Så spyr jeg til Heidi Olof etter Thomsen. 4 år som gods og manna, vil du hava Daniel Dahl Josheim til ekta mantøyn? Vil du vise honom viring og karlaga, fyrmyndalige liva saman vi honom, og vi kynse med styra heimetikkara, beie og vi gongt og målgongt, og halgar to til vi godstyrke at fylgjast vi honom alt lov i djøknon til deien tikkun skiler. Vi til at dit nu hava lova for øron at liva såleis som gift ei at liva, og åpenlyst for gode og menneskjon hava givet for øron hese heile og lufte, lysie, 4 årsjong gods og menneska, tjonabandet mittlen Daniel Dahl Josheim og Heidi Olof Thomsen, nu fullkomna. Såleis blir jeg Guds sikning i tikkun, er god hin allvalde som skapte mann og kvinno, at liva saman i heile og tjonabandet skal signa tikkun og hjelpa tikkun at liva i nøye syne og at elska hver annan alt livet og i djøkna. Og så er det ringaner som vi da finner en unga mann, Harry, han får komme opp til heimen, gjør så vel. Ja, og takk for det, Harry. Og så har vi et ljøsstandende her, som vi atler for at det kan at det er symbolikken om at tid har livet som 2, og nå er det kommet sammen til livet som 1. Det tjekker øyne vel. Da jeg vinter jeg stod oppe i hjørnet, det stod blaffra i benchen for det for å slakne, men det gjør det ikke. Og så får vi det skrive under. Og broren skriver først. Så skriver jeg under her. Ja, virkelig. Ja, og så er det brukeren min. Ja, takk for det. Og Daniel, utan større løten kommer. Slipp for først for å mossa og klemma konna til der. Yes, skal vi se dem når det er klart? Ja, det er sannelig å ha til å løte, det må jeg si. Og vi gikk og jøkken til Joar, og tar vi kommet til å helt til det. Jeg vil gjerne slippe køyre punktet mitt, vi vil gjerne slippe begynne bønne for dere, så hvis de kjenner jeg måtte legge på hendene sammen, så legger tøyene sammen, han går opp så leis. Så leis. Takk for det, Herre. Jeg tror jeg har innsett dette som er det tjonalei. Takk for Heidi, takk for Daniel som har sagt ja til hver annen det. Vi ber om at du øysetene sikninger i deg, gjør dem visdom og vit og orsk og rei og alt som skal til og at kunne leva sammen som tjon og være til verlige hjelp og styrke og oppbygging for hverandre og i ødelen lustens vidskift og sikna deg beie og tar heim framiver til bi om Jesu navn. Amen. Ja.
Så det är det. Och så har vi två vittnen som eisne skulle. Ja, och vi börjar damerna först. Det ska jag göra här. Så ska vi se lägga. Fralagt. Tack för det. Och så ska det kjolesgrundsreisene. Ja. Så jag hade det avtal vi gör det bara till pappa den där så kan han vara på bordet och lätta nej ja just så Axel ja just så Ja. Nu får vi då höra solosang till Maria och Läsne. Ta hugse om te og ta liv som du ever liva ja ta sutje en människa så vackert och så älskar ta dig prata om te ja, vad kan annan sia du mer visar av som människa vi kärleka och hitta och älskar det jag älskar det akkurat som du är da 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 we älskar det går vi det ta hugse om te och ta sorg som öjna förakte ja ta sutje en människa så känslosamt och föle jag tar hugse om te sutje nu solrykar diar samman tu och som människor all livsens länka vägar och älskar det jag älskar det går vi det jag älskar det akkurat som du är ja akkurat som du är Tack för Maria. Nu får vi ta höra en tal från Otte och Läsne. Gör så väl, Otter.
Så det alltså en fram- och kärrakter, en privilegie att släppa över vi. Det så har jag lötna, det må jag säga. Och jag ska släppa tala för dig, kan Heidi Daniel nu till gift. Jag känner Heidi väl från här från samkomne, som hon har vuxit upp här. Och till som känner Heidi och är här från samkomne vita att hon är ung, hur större firmen hon är för jag, många av oss. Och det är så gott att jag kommer känna Daniel. Jag tycker att det är omkvar. Vi har ju att han och Heidi kommer samman. Och det är en hatkärlöta. Och det som är färdig fram här, det är inte bara ett hatkärhalt jag tycker att kärlöka. Det kan mer. Hvis vi nu backar helt till början, färdig kökna allt, bara roligt. Men hvis vi får helt till början, så suttar vi att Gud skapte. Så vi läser första Mosebok, han säger och tar vär och han sa att det var gott himmel och jord, ljus och myskri, hav och lente och planter och djur och sol och manna. Så skapte han människor i sina mynd och han sa att det var allt ser gott. Och det enaste, och det nästa som har lagt mest till det här och huxa med det enaste som Gud säger inte var gott var att Adam var ensamma. Så Gud skapte Eva, han har hjälpt som höstkajen. Men så har vi sett i huxa, hur pjövs det här stande här? Alltså skapande sjøvan är superstort. Och Gud skapte ju ändaligen detaljen som inte stande här. Allt möjligt som hej mankla, hvis Gud inte är skapt, att han har inte skapt näka som är onöjligt. Och inte hållgjörst att hur som han har skapt. Men kanske var det inte görande gott av ensamhet, och hur skapte han sol och manna, men det har vi inte beskriva så först. Så hur ska det standa här att det var inte gott att Adam var ensamhet, och hur skapte han Eva? Det är det ska fortälja och knäcka. Så det. Och i snirban kapitlen så har vi fortalt om det som hände i forstøyen. Gud säger, han skapte, och han sa, heter søven om det som hände, men så är en sättning går knappt i nutøy. Gud har skapt Eva, ta hej Adam en kommentar, en vimerskning. Ta han kan säga. Det är det första som vi läser om att en människa säger. Han säger, hesafer, och det är så emot allt annat som Gud har skapt. Hesafer är det bøyn av bøynen munnen och halt av munnen halt. Och så läser vi den sättningen som så ständer i nutøy. Så ständer vi det, tui fer. Mævren fra feir og mæversøyne og helteste til konesøyne og teg være åttholdt. Hugg som symbolikken vi gjøsene. Det sender en nutøy. Ur disse søvnene som hentet ta, og tog som Adam sier, så får vi et nu, et avhaltende nu, som vil stedfest hver jeg for heite henter. Og tog var det skrivet at det ikke er godt, at det ikke mann og godt har vært ensamme til, og det just er så var det nu, som vi da var vittne til her i det. Du kan det som är färdig fram. Vi kan få sprida vad det vuxla är för näka. Men hvis vi tänker det långt, vad är det tjonarband för näka? Vad är månaden av åren och 18 och hetta? Är det som man säger, en verklig symbolik och ett rituell eller symbolisk stedfästing eller hatgerhalt av kärlekan mellan två människor? Ja, det är det, men det är nekv mer än det. Så det är en kontrakt, en sottmale som är lösliga bindant. Som i halda kanske det är super aromantiskt att det blir att oss om kontrakter här, men vad är nu? Hade verset som jag läs i första Mosebok, det var intergivet, citera av Paulus i Efesosbrevet kapitel 5. Och Paulus han säger det här. Han säger, tid män, säger Paulus, älskar konor tycker. Och så Kristus älskar samkomna och gav sig själva för henne för att han kunde halka och rensa henne vid vattenbännen i åren så han själv kunde löja samkomna framför sig i dörrt. Utan plätt, ruck och ett näkas lukt. Nej, att hon kunde vara höjle och lytales. Således är männen bundna att älska konersöner som sina äkta lika. Han och älskar konersöner älskar sig själva. Allt givet näkar häta sitt äkna håll när han följer till och vill omsorga för dig, och så Kristus ger vi samkomna. Då är vi
Tui vit limer likamshansar. Tui skal mævren færa fra fægir og mauer og halda seg til konesøyna og teipa skulle være øythold. Jeg vet ikke hvordan vel til lust av etter. Hasen her. Men prøv, jeg skal lese om at det kan stå i vers 28. Lust av vel etter her stendur. Såleis mennene bundner at elska konesøynar som søyne ekno likam, tann og elskar konesøyna elskar seg sjálva. Her stender ikke at mævren skal elska konesøyna som sitt ekna lika. Det skal han, og det stender 17 i vers 33. Men her stender at han og elskar kone elskar seg sjálva. At det det samme. Det jo oit holdt. Og at kvinnan var tidsen ur mannen og merker at de høyre saman. At elska seg sjálva, Daniel, det at elska henne. Og at elska henne at elska seg sjálva. Det det samme ting. Det det som Paulus sier. Det ikke langt kommuner av tøymbaun. Og det merker for tikkun at avgjerer og gjerer og bestemmer seg til ting. Det ikke langt bytt opp hva det godt for det, og hva det godt for han, og hva det godt for det, og hva det godt for han. Det ikke langt bytt opp, det har skjermen, og tid å skrive under på det. Og det ikke sett opp så løs, det er gaura, akkurat godt av mye frem og møte, det har bundet deg til det. Jeg pratet vi Heidi nå en dag, og så kom vi til nøyt her. Og Heidi og Daniel, de ung, men det har vi sammen rett til lunsje. Og så fortalte jeg meg om da de var ordentlig ung og kom sammen, hvordan hun heiet ofte at hun var bensjen for at vi var for streven ved Daniel. Så at han skulle knappe kaska blå trøtter av henne, og ikke tøymann av meg. Og jeg spurte faktisk Daniel, da så pratet jeg, han sa at han er i Østnefta så sa han nøy, det er han omkant. Så at tar man i parleie, så hever man jo til kjenne det. Man hever jo det er jo i teorien en backup-plan. Det er alltid sånn her teoretiske mulighet at man kan velge for en annan vei hvis det ikke er godt nok. Og selv om man ikke atler til, så har jo parster av så mot teorien, jeg kan hvis hin parster finner på for en annan vei. Og det gjør det at man uppfører seg sånt annerledes enn man kunne juksa seg. Man anses at det er et mulig ting til hvert noe om hin parsten blir trøytter og rymer. Hvert noe om man har gjør okkur skrøft, eller sier okkur skrøft. Men vi tjonarbanden, vi hesson, til bibelska tjonarbanden, så det slett parster råknestisjen langer. Det vil slett ikke råkne inn. Og det er meira enn å si det, og det er enda meira enn at meina det. Det er en underskriv av sjottmalet som sier til at jeg fer i omgang ved, to først omgang ved, og så løser til. To først omgang ved, og to først omgang ved, og så løser til. Og så tar man ivast, og ikke la føle det, og tar man sturen, og man fer trobeleggere som man ikke har vant. Og det er noe fantastisk i en sattmann som til det har bundet ikke til. En sattmann som sier at Daniel for omgang ved, og Heidi for omgang ved. Gjeringene sett her opp. Vi pratar i en løte med Daniel. Til nok ångte så har vi haft vukseltall, og så har vi pratat vi Per sammen. Det gjør det ikke hesver. Vi pratar vi Heidi, så 17 så pratar vi Daniel. Og det er at det er sånn annerledes. Så vi pratar i en løte med Daniel. Og de som kjenner Daniel tid, videre hvordan han totalt frialier og eimjuker. Og gjør ikke på seg selv. Omgantøy. Men samståndes, tar man stånd kommer ned, totalt støvfaster og visser. Og vet akkurat hva han vil. Og han var også totalt sikker og visser ut som han sier meg. Han sier meg at han sier, ja, man elsker kon annan. Så sier han, men tar man giftes, så bestemmer man seg også til at nu skal man elske kon annan. Man bestemmer seg til det, også tar det ringt. Og det er akkurat det som Daniel. Nu tackar ditt avbjøringene og trobleggene opp sammen, og de tårer at gjøre det, til de vite at det ikke langer perser råknestisjen kjøtt her, etla jahinon, at nærkar til fer nærkar vet, og de har sammen, de er øyt holdt. Jeg halte annars at det nok så vel avveis til at høyre sammen. I fyrer så spurte jeg Heidi om jeg kunne få telefonnummer til Daniel, og hun kom til å gjøre meg sitt ekne telefonnummer. Men det skal sies, det kan jo godt være at vi har et nok så tomsensligt ting at gjøre. Men det er interessant at det er vi gjeringkom. Det er vi at ha en gær. Det tjonarbandet, det er ofta i Bibelen sammanbor vi en orsdager. Og jeg nevnte det for Heidi, og tid som kjenner Heidi, det vet jeg hvordan hun er det kommer til Bibelen. Hun sier, ja, så nevnte jeg nok stø.
Hon nevnte Nathan Hasanj. Hvis vi leser i første Mosebok, det som jeg leser i Jan i kapittel 2, så leser vi at Adam fær Evo. Men på et annet her, så fær han en æra gave, han fær en orsdager pass. Det stender i vers 15, så vi sier, så tog god Herren Adam og sette han i orsdageren eten, at durska han og varvøyde han. Men hvordan varvøyde man nok først? Du kan varvøyde en vasa, ved at sette han inn i et skap, og syrge for ikke neste ved. Så varvøyde man en vasa. Men således varvøyde man ikke en orsdager. Man kan ikke varvøyde og anse etter en orsdager ved at han får fri. Han skal passes aktivt, vi er omærk, og til det samme vi tjonerbanden. Gyringene er sett her opp, men nå er det oppgaven ikke bare lett han litt i aurekt, men han passer. Til tider bunden er det. Mæren er bunden at elska kone sina, sier Paulus. Gyringene er sett der, tider bunden til det alt løyve, vi er en sattmala som sier at andre fyrir nekran vi, og til det her var fra Paulus så finner vi vitanna om at det at elska kvann annan er det samme som at elska seg sjálv. Og at her setet tykkun i frelse til at gjøre alt det som skal gjøres for at det blir godt. Vei til det skal plantast, og eisen til det skal lukast. Og det kan være strævig at luka, hvis vi skal halda med til myndamalet. Det er så fantastisk vers i Jesajas kapittel 1, vers 20, som det stendet så i sier, lust da? Jesaja sier, «I gledest størlige i herran, salmoen skal feknast i gode munnen, tog han vil lete meg i bona frelsunar, og i kappa rattvisenar hever han sveipa med, anså ta i brukkommer skjetre ans i hikkfo, vekra som prestsens. Bror pyntar seg vid stansesøyne. Daniel er ikke hikkfo, men et som Jesajas nevner til, skulle ikke lukka ta som hos vekra er. Men tar det kommer til å passe ned i orsdageren, og har fytlet til felags lov til som er godt, så sier jeg at det verset Jesajas nok øyne godt. Han tenker myntene at du vekker broarpærene, jeg gett deg mann. Og ikke minst at du vekker brorene, vi henne er vekkerleika, og Jesajas bruker hessa myntene til å si at Gud har lete med ui bona frelsene, som de har ser til vekker førske klærne, som de har ser til å vekker broarkjølene. Og i kappa rattvisenar her han sveipa med, han har vi gjørst det, ikke to, ingen annar, bare han kan gjøre det. Og tog, som det stender i versen, gledest er størlige i herran, og salmen skal feknast til god og min. Ikke for at han skal gjøre det, men til at han har vi gjørst det. Hvordan nekker som fikk hodla Sintja Sanchin, ta jeg lesa det verset, lete ned i bona frelsunar og sveipa vår rattvise. Sveipa vår Jesu Kristi, dyra bara blåe som er rønnsaie. Etneryker i et, for feiren han elskar meg. Og gav meg alt og Jesus. Da han nå med ser, han ser meg ikke som er vær, men han ser Jesus. Ikke som er vær, men han ser Jesus. Her er det ikke at det kom bare om til å fylle til krajonarvand ved sånne her sannløykene. Fylla upp vid det. Sånne sannløyke som sier at det samme hatt som tid er og i finaste skru i det, så løyes på den måten har God lært til å i sine frels og sine rettvis. Han har frelst til og rettvis gjørst til akkurat som sangren sier, Jesu Kristi døyra bare blå. Og i teksten som vi løser i Efesosbrevnen, her er Paulus det samme. Han byr mannen elskar konuna av samme hatt som Kristus elskar i samkomna og gav seg sjálvan fyrir henne. Jesus gav seg sjálvan til han døya krossen og røys opp og tog okkara synd og okkara dom og han sette okkara i frelse okkara som trygg for han. Hetta er grunnfest og obrøydelig. Finne tikkara glede i hesten her. Og grunn til tikkara karløyga og at han karløyga til han er obrøydelig grunnfest. Gledes til Herren og fektnes til gode tykkere, som Jesaja sier. Og vet at det hva Jesaja sier her, bare 6 vers 17. Han sier et så verkost vers. Jesaja skriver, «Øns og brukkommer gledes i ved broer, skal godtvinn gledes i ved til». Froksen til henne, ja? Er ikke verkost? Er noe verkere mynd av Guds glede? Heiter Daniel, jeg byr til gledes i ved hver annan. Njótet det, gledest i hver annan i det, og resten av løvnen, og enn mer gledest og fektnest i gode tykkere, til han gledest i tykkere. God sykna tykkere til kreasjoner på alle måter. Takk for det.
Takk for Jotor. Har vi sørste Sintja, den her sørste fellessangen, så skal jeg begynne bøn. Gå fer, vi takker deg for at vi kunne i det gledes og ha til å halte hese løtene sammen vi Heidi og Daniel her. Vi vil be deg om her at du sykner deg og tar tjona band og alt det som deg sammen nå for å undergjøre her. Vi tog vi og tar løftsløy, sykner deg rykelig her. Vi takker deg for hver anstekken som kommer her og østene og be deg om at du er tjaken og varve i drokken. Takk herre for tøyne nøye, tøyne trofeste og tøyne kærløyga. Amen. Ja. Så det en fellessanger etter, og jeg husker lykke at nevne at her tar vi Elias Sintja, så for at jeg ber at genge ut i Jørgen Hese her dobbelthorene, og det for at stille seg av trappeplatten, her trappene som av veien i kjattleren, det stille seg her, så kunne vi lukka som genga nere etter og halse på det av veien nere. Her er en møtøkker, en drekkamåner nye under. Og så det her vi korona, og her sier jeg at det opp til hver anstekken gosset dit velger at halse på det. Det bestemmer det selv. Ja. Og så ferdig den rundt og det som få en sort flow og så det ikke stender fast. Så det kan man stande her og som platten. Ja, så synes jeg den største sangen. Det er vel, ja.
Og så røyser vi dere ødel opp.